Hallo, alle sammen. I dag skal vi titte litt på medianer. Medianer kjenner dere kanskje fra ungdomsskolen, forhåpentligvis. Men vi skal gjøre det litt mer tricky. I dag skal vi se på uten hjelpemidler. Da er det tre måter som boka vår går gjennom, fra Aschehoug. Og det er median fra datasett. Det er median fra graf, og det er median fra gruppert datasett. De to første er ganske straightforward. Den siste er litt mer komplisert og trekker inn lineære funksjoner. Så vi begynner bare rett på. Median fra datasett. Da har vi et datasett her. Dere kan enten få opp at dere får alle karakterene i litt hulter til bulter vanligvis, eller så kan dere få sånn her at du har en frekvenstabell. Hvis vi titter på denne her, så ser vi at vi har én ener. Vi har to toere. Dette er min strategi i hvert fall, å bare skrive dem opp. Hvor mange treere har vi? Vi har fem. Så én, to, tre, fire og fem. Åtte firere. To, tre, fire, fem, seks, syv og åtte. Fem femmere. Tre, fire og fem, og til slutt to seksere. Median, som dere kanskje husker fra før, er når du går halvveis inn. Du finner hvor er midtpunktet. Og da kan vi telle oss inn. Vi kan telle hvor mange totalt har vi her, som er 13, ser det ut som. 2 pluss 8. Det er 10 pluss 5 og 5. Nei, 23, mener jeg. Hvis vi har 23 bortover her, da bør vi gå noe som 11 inn før vi finner før neste tallet blir den midterste. Så da går jeg i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og 11. Og da får vi han her, som er medianen vår. Da fant vi at medianen var 4. Vi kan også sjekke fra den andre siden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja. Han er stjernen i gruppa. Medianen fra graf er en litt annen måte å gjøre det på. Her får du en sånn graf hvor man har en relativ kumulativ graf, eller en kumulativ relativ graf. Relativ frekvens. Og det må være det for at det skal hjelpe oss noe særlig her. Hvis jeg skal prøve å tegne opp den der, så er det veldig få enere. Noe sånt. Og så er det dobbelt så mange toere. Kanskje opp her. Ja, det var ikke så veldig bra allerede. En god del treere. Kjempemange firere. En god del femmere. Og et par seksere på toppen her. Den toppen, da går det Hvis vi går bort her, så tenker vi da at det her er Bare stipler den litt. Sånn. Opp dit er 100%. Så det vi vil vite, er hvor i alle dager krasjer vi hvis vi går på 50%-linje her. Og da bare følger vi den. Og da ser vi at vi kommer inn i fire. Det er en firer som er i 50%. Så det er de to enkleste. Da har vi gjort median fra datasett. Det var den telle gammeldagse dere sikkert har gjort på ungdomsskolen. Median fra graf, det har dere sikkert ikke gjort på ungdomsskolen. Men det var ikke så tricky den heller, at dere får en sånn graf. Hvor er 50%? Finn ut hvor mange, hvilken gruppe er det du treffer da.
eller hvilken type. Så her var det 4. Når det kommer til gruppert datasett, så må vi scrolle litt grann her. Her har jeg planlagt at vi skal få det til. Til og med gjort tallene litt sånn all right, sånn at det går an. For da har vi en kumulativ relativ frekvens her på toppen. Og vi ser at vi har noe aldre og sånn. Så hvor er det vi kommer til å treffe 50%? Jo, vi ser at vi treffer det inni denne gruppa her. Ja, fordi vi har ikke truffet det her, men vi har helt klart truffet det her på 80%. Så inni her et eller annet sted må vi finne vårt midterste datapunkt. Men det er ikke veldig nøyaktig å si at den midterste, eller alderen på individet som var med i denne undersøkelsen, midterste av dem, var mellom 30 og 40 år. Det er jo ikke så imponerende når vi ser at 30 og 40 år, så er halvparten av gruppa mi er jo innenfor der. Så da må vi tenke oss litt om. Også, det skal jeg få vist med en liten graf. Sånn. Vi ser at på 30 så starter vi på en måte på 30%. Så jeg bare lager en liten sånn sketsj her. Kanskje litt mer bedre linje, noe sånt. Så vi ser at når vi starter på 30, dette er alder, bortover, så er vi på rundt 30%. Mens når vi har kommet bort til 40 her, lager en litt finere strekk, sånn, så har man kommet helt bort til 80. Håper dere er enige i det, at helt starten her, på en måte, så må vi være på 30, mens helt på slutten så må vi ha kommet helt opp til 80. Ideen da er at vi gjetter, kan bruke en litt annen farge kanskje, grønt er fint. Vi gjetter på at det er en linjær økning mellom disse, at det er liksom like mange jevnt over her, fordelt. Og det er bare mye bedre enn å si at den er mellom 30 og 40. Så vi gjetter på en linjær funksjon. Og da kan vi begynne å gjøre ting, for vi kan ganske mye om linjære funksjoner allerede. Vi kan finne, for eksempel, hvis jeg bare lager noen hjelpelinjer her, vi kan finne delta y. For oss er det 50%. 50%, som også er det samme som 0,5. Og vi kan finne delta x. Det er, nå gikk jeg kanskje litt fort frem. Du finner delta y ved å ta toppunktet, 80% minus 30%. Samme her, du tar lengst fremme, 40 minus 30, som blir 10. Håper det virker greit. Med det, målet vårt nå er å finne en slags funksjon for denne linja. Vi vet at linjære funksjoner ser sånn her ut. Y er like ax pluss b. Og da er det bare for oss å prøve å finne a. A er den første vi prøver oss på. A er jo, hvis vi husker fra tidligere, delta y delt på delta x. Så har vi 0,5 delt på 10. 0,5 delt på 10. Så husker vi at når vi deler på 10, da flytter vi bare komma 1 fremover. Så dette blir 0,05. Og da har vi funnet a. Som er bra. Nå trenger vi bare å finne b. Og for å finne b så må vi gjøre et litt sånn der triks.
trenger en ny farge igjen. Rosa er fint. For å finne B så må vi gjøre noe ganske smart nå. Det er at vi putter inn en x-verdi og en ny verdi som vi kjenner til. Eksempelvis dette punktet eller dette punktet. Inn i formelen vår. For da får vi, da vet vi y. Eksempelvis 30. Eller 0,3, beklager. 0,3. Vi vet a. 0,05. Vi vet x. Det er 30. Her nede. Og da klarer vi å finne b. Så vi prøver på det. Vi skriver for å finne b. Bare skriver en liten b og så pil. Vi setter inn for y. Da var det 30%, som er 0,3. Det skal 0,3 er lik a. A var 0,05. Og x er 30 i det punktet. Så ganger 30. Og så må jeg til slutt plusse på b. Dette klarer vi å gjøre. 0,05 ganger 30 er det samme som 0,5 ganger 3. Og det er 1,5. 1,5. B henger fortsatt igjen her, og 0,3 har jeg ikke gjort noe med. Så må jeg flytte 1,5 over, slik at jeg får B alene. Og da må jeg huske å bytte fortegn. Så vi har 0,3 minus 1,5. Er lik, og nå står det bare en b her. Sånn er det alltid litt vriende for meg i hvert fall. Men jeg har juksa, så jeg vet at det er 1,2. Så da fant vi... Oi, så holdt jeg på å gjøre det igjen. Det er minus 1,2. Sånn, da har vi alle de ukjente. Vi vet a, og vi vet b nå. Så da kan jeg skrive det her, at vi vet at det blir y lik 0,05 ganger x minus da. Fordi pluss og minus sammen blir minus 1,2. Så nå har vi funnet den. Vi er super duper happy. Nå trenger vi bare å utnytte at vi vet vi er vi vil vite liksom når... Oi, det var fin. Sånn cirka der, tenk. Rundt her så er vi på 50%. Og dette er jo medianen, ikke sant? Det er den vi er keen på å finne. Det ser nesten ut som den treffer 35 her. Så vi får se. Så hvis vi ser på dette punktet her, kan vi noen... Verdier, kan vi x-verdien? Nei, det ser ut som 35, men vi vet ikke den. Men vi vet y-verdien. Den er 0,5. Så da fortsetter denne, da bruker jeg denne formelen her. Så bare fortsetter jeg litt under. Vi har da 0,5 er lik, det var y-verdien, y. Er lik, dette er fortsatt 0,05, x er den vi vil løse for nå, så den må jo være der, og minus 1,2. Ok, første jeg tenker på er å få han her over. Flytt og bytte, som noen sier. 0,5, da må jeg huske på at det blir pluss. 1,2. Lik 0,05 x. Dette blir 1,7 lik 0,05 x. Siden dette er på del 1, så har vi ikke noe kalkulator, og for noen av dere så er det kanskje vanskelig å dele på 0,05. Så da prøver jeg å unngå å dele, for jeg synes det er mye lettere å gange. Så jeg tenker, hva er det jeg kan gange dette opp sånn at det blir 1? Hvis jeg ganger den med 2, så får jeg 0,1.
Så kanskje jeg begynner med det, da. Så jeg ganger alt med 2. Da får jeg 3,4 er lik 0,1x. Skriver det i parentes her. Ganget med 2 på begge sider. Og så ser jeg her, hvis jeg skal ha 1, så kan jeg bare gange dette med 10. Det er enkelt. Gange med 10. Da får jeg 34 er lik 1x, eller bare x. Og der, mine damer og herrer og alle andre dyr, så har vi funnet svaret vårt. Så dette her er et mye bedre svar å gi. 34 er himla mye bedre enn å si det mellom 30 og 39. Ja. Så den eneste antakelsen man gjør er at det vokser linjært. Men det er det som forventes på en eventuell eksamensoppgave. Håper det var mulig å forstå. Må bruke masse lineære funksjoner her. Sånn. I de foregående oppgavene, da har vi tatt den nå. Så var det å finne 50% på y-aksen og se hvor er det det treffer. Dette går fint når det er sånne diskrete variabler, som ikke, vi har ikke et stort gruppert sett her, ikke sant? Det er 3 og 4 og 5. Hadde det vært 30 til 40 til 50, så måtte man brukt median fra gruppert datasett igjen. Og aller først så gjorde vi det på den gode gamle dagsmåten. Håper den det hjalp, og så blir dere superdupe gode i median og sånne ting. Toodaloo!